Hvert semester det flere verv på valg her på generalforsamlingen. Det valgnemnda som har hovedansvaret for å finne kandidater til disse vervene, men dette klarer de ikke uten deres hjelp. Dere må tipse oss om de kandidatene og personene som dere synes flinke og dyktige og dere tror kan gjøre en god jobb. Dette kan dere gjøre ved å sende e-post til e-posten som nå vises på skjermen. En annen mulighet for å tipse eller få litt mer informasjon om hva de forskjellige vervene går ut på, det samfunnets spørretime som arrangeres i forkant av hver generalforsamling. Her møter du både avtroppende personer, men også de personer som skal sitte et halvt år til. Så kan du få innsikt i hvordan den hverdagen din kommer til å bli etter generalforsamling. Kom på generalforsamling!